Takk, president. Jeg deler mange av de bekymringene som representanten Staalesen også har knyttet til negativ sosial kontroll. Det er helt klart at vi er nødt til å gjøre mye mer for å sørge for at mennesker som bor i Norge ikke utsettes for tvang eller negativ sosial kontroll. Og vi vet jo dessverre at innvandrere er overrepresentert i den statistikken. Det er mange gode tiltak Staalesen nevner, men et av tiltakene som hun hopper bukk over er et av de viktige tiltakene for å forebygge negativ sosial kontroll, nemlig flere minoritetsrådgivere på skolene. I Høyre sitt alternative statsbudsjett så prioriterer vi 11 nye minoritetsrådgivere på skolene. Det er et veldig viktig enkelttiltak for å forebygge mer mot negativ sosial kontroll. Og mitt spørsmål er hvorfor ikke Arbeiderpartiet ønsker å ha flere minoritetsrådgivere? Minoritetsrådgiverne på skolene gjør en kjempeviktig jobb. Bakteppet i dette budsjettet er jo den alvorlige situasjonen som vi ser grunnet dyrtid og krigen i Ukraina, så vi har måttet prioritere knallhardt. Og det var jo hele gjennomgående tonen i forrige debatten også, hvorfor denne regjeringen ikke har hatt nok penger til det eller det tiltaket. Så har vi alle måttet gi og ta i denne budsjettrunden her. Og for oss så har vi prioritert å være klar for å ta imot flyktningstrømmen som kan komme. Med arbeidet med sosial kontroll er kjempeviktig for denne regjeringen, og derfor så har vi det fokuset på å oppdatere handlingsplanen for sosial kontroll og det med å endre regelverket knyttet til æresrelatert vold. Lønseth. President, jeg er helt enig i at både handlingsplaner og nye lovreguleringer er helt nødvendig for å håndtere dette på en mye bedre måte. Men det er jo en realitet at ikke alt kan løses bare med lover og regler. Noe må også løses ved at vi har holdningsendringer, ved at vi bidrar til at flere også kan få denne hjelpen. Jeg mener jo at det er jo mange ting regjeringen burde ha latt være å prioritere. Vi snakket om det i forrige debatt, uten at vi skal starte en ny fylkesoppløsningsdiskusjon. Men det er faktisk veldig viktig at man trapper opp også den forebyggende arbeidet, og det bekymrer meg at regjeringen ikke vil gjøre det. Er det sånn at regjeringen og Arbeiderpartiet vil jobbe for at det blir en økning på det, at det blir flere minoritetsrådgivere neste år? Staalesen. Takk, president. Jeg kan ikke forskuttere neste års budsjett, men vi vet at, vi har jobbet og foreslått det i tidligere budsjett, det kan vi være helt ærlige på. Sånn at dette budsjettet er laget ut fra en helt ekstraordinær situasjon, og vi har måttet prioritere knallhardt, men arbeidet minoritetsrådgiverne gjør er selvfølgelig kjempeviktige. Det er viktige, det vi også har lært gjennom rapporter som kom fra blant annet FAFO, er at kanskje ikke det holder med bare å ha minoritetsrådgivere på ungdomsskolen, men at det også må inn allerede i barneskolen for å få barn både oppmerksom på problematikken, men også gjøre barna i stand til å ta vanskelige samtaler med foreldrene sine tidlig i livet. Sånn at fokuset på å styrke arbeidet rundt å forebygge sosial kontroll har vi absolutt fra regjeringens og Arbeiderpartiets side.